Jeg føler meg helt forferdelig. Kanskje du har fått dette der koronaviruset? Å fy faen, det kan bety at jeg kan dø. Jeg er så jævlig fukt. Hva er det der? Kan dette være den utrolig sjeldne koronablomsten? La meg se her. Å, fy til helvete! Koronaviruset kom tilbake til Mummidalen! Astma, fyldesyke, lungekreft. Det må jo stå noe om koronaviruset. Sikkert kom munnpappa til å fikkens dø. Kom igjen, Mummi! Hold ut! Ikke gi opp, Mummi! What the fuck? Mamma! Faen, spyr du med meg?